ikke sant? I dag så handler det om BPA på sidelinja. Og det handler om at du kan ha en mer fleksibel hverdag. Gjøre dine valg, bestemme over dagen din. Det har jo liksom vært, jeg husker liksom i kommunen hvor vi liksom, nei, de skulle komme da, klokka da, du måtte gå på do da. Ikke sant? Livet fungerer ikke sånn. Du har lyst til å legge deg klokka 12 da. Nei, du må legge deg klokka 9, for da kommer de og hjelper deg. Ikke sant? Det er jo så mye mer fleksibelt. Og så skal du være litt heldig da, på hvem du møter på din vei. Da. Sånn i forhold til oss og Aberia, så har det bare vært den matchen. Og det handler egentlig om hvordan man blir møtt. Vi hadde mer enn nok på liksom ordne alt, det hverdagslige praksisen hele tiden. Og liksom bare få litt fri. Yes, hun hjelper deg hvis ikke det kommer noen på jobb. Da. Ikke sant? Alle disse tingene som gjør at det, der slipper jeg de bekymringene. Det er nok av det alle de andre. Det jeg sitter her med sånn veldig takknemlig for at det fungerer for vår familie, og ikke minst for Dagfinn. Ja, altså det er klart at når du får... Jeg har jo vaktskiftet fra kveldsvakt til nattevakt, det er klokka 10:30 om kvelden. Og når du får en telefon 10:15 om at nattevakten kommer ikke, og når du da skal begynne å ringe rundt for å få tak i en ny igjen, du er trøtt, du er sliten, Mona har lyst til å legge seg, skal hun være oppe og hjelpe med å ringe på nytt igjen, det å kunne ha et menneske da, som man kan ringe til, at det, vet du hva, jeg trenger en nattevakt, ja. Kan du hjelpe meg? Selvfølgelig gjør jeg det. Gi meg litt tid, da skal jeg ta noen telefoner. Og så går det litt, så får en tekstmelding. Den er på vei nå. Takk. Enn at jeg da skal sitte der og ta de 10-15 telefonene i håp om å få tak i en. Jeg får ikke tatt den telefonen selv heller, så da må jeg holde Mona våken, så vi får hjelp av ringen.